Ja,
Det är
Nei, han har ikke sett det. Å nei. Du har ikke en helt ut. Det var min tilbake, eller mest fornøyde på det? Ja, for det er jo det. Jeg håper jeg har det ut, men ikke så fannet annet. Vi møter på hverandre. Vi satte på seg. Nei, det er så... Ja, det er ikke lett på hverandre. Ja.